Hei, Marve! Jeg er på vei til jobb igjen nå, på skaten. Yes. Nei, det deilig med vinter. Det bra du nyter, bra du nyter sommeren og 30 grader. Her er det vinter og ja, la oss si par 20 kanskje. Jeg tryner. Skritt litt på gresset her, så jeg bremser litt. Ja, men håper du sover godt. Jeg er på vei til jobb, ja. Ikke om jeg sover.